Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til dette miniforedraget om å reparere jordkloden vår. Mitt navn det Madeleine. Jeg jobber i FN-sambandet og skal være programleder for dette miniforedraget her i dag. Og dette miniforedraget det utfører vi i samarbeid med Grønn Superdag. Så hjertelig velkommen skal dere være alle sammen. Det nemlig sånn at FN markerer ulike dager i løpet av et år, og disse dagene har ulike temaer. Så i helgen var det for eksempel verdens sykkeldag, men i dag, 5. juni, så er det en ekstra staselig dag, fordi det nemlig verdens miljødag. Og tema for i år, Verdens miljødag, det ser dere på skjermen bak meg. Det nemlig da å reparere jordkloden vår. Og når temaet da å reparere jordkloden vår, så mener vi da alt som på jordkloden vår. Altså havene våre, regnskogene, men også insektene og dyrene som lever her i samspill med oss mennesker. Og dette temaet jo kanskje kjent for mange av dere. Kanskje har dere jobbet med dette før på skolen eller i barnehagen tidligere. Men likevel det sånn at det ekstra viktig å ha fokus på dette. Fordi vi må fortsette å reparere dersom vi skal redde klima og miljøet vårt i tide. Og når temaet i år da handler om å reparere jordkloden vår, så mener FN at det ekstra viktig at vi har fokus på tre områder, eller såkalte tre punkter. Og disse tre da ødeleggelse av naturen, ørkenspredning og tørke. Jeg skal forklare litt hva disse tre områdene for noe, hva det går ut. Den første jo da ødeleggelse av natur. Det sier seg jo kanskje selv, men det handler da altså om at vi mennesker har ødelagt og fortsetter å ødelegge så mye områder med natur at ting, arter som en gang har bodd der, har dødd helt ut. Det gjelder både i Norge og i resten av verden. Og at det noe vi må stoppe med, og helst egentlig nå i går, eller la oss si i dag. Vi må stoppe med dette og ødelegge naturen veldig raskt. Den andre fokusområdet som FN mener viktig var da som sagt ørkenspredning. Ørkenspredning sier seg jo kanskje litt selv også hva for noe, men det handler da altså om når et fruktbart område blir til en ørken. Altså at et område som en gang var i full blomst, tørker helt fullstendig ut. Som fører meg da over til tørke. Og tørke jo da det vi kaller en lengre periode, når et område får vanligvis mindre regn enn det pleier. Så vi sier derfor både at et område tørker ut, eller opplever å ha tørke. Så i år, når vi skal ha fokus på å reparere jordkloden vår, så det altså disse tre områdene FN mener det ekstra viktig at vi har fokus på grunn av tilstanden i både Norge, men også i resten av verden, altså ørkenspredning, tørke og ødeleggelse av naturen. For grunnen til at dette tema så spesifikt også i år, fordi FNs generalsekretær har varslet såkalt kode rød for klima og miljøet vårt. Og det som menes med det dessverre at tiden i ferd med å renne ut. Bevisene det finner vi rundt oss. Økte klimaendringer, tap av biologisk mangfold, men også naturmangfold, sånn at du og jeg, vi den generasjonen som kan og som må reparere jordkloden vår. For tiden i ferd med å renne ut. Vi generasjon reparasjon, som FN kaller det. Nå tiden
for at vi går aktivt inn for å reparere all den naturen som vi mennesker har ødelagt tidligere, men også i ferd med å ødelegge. For når vi setter i gang med å reparere naturen et sted, så vil det nemlig ganske fort få veldig positive konsekvenser for områdene rundt, men også området der hvor vi faktisk reparerer. Både for mennesker, for dyr og for naturen i seg selv. Så vi kommer til å se der hvor det kanskje en gang var ørken, eller et område med stor ørkenspredning, sånn som jeg nevnte i stad. Det vil da på sikt bli et frodig og grønt landområde igjen. Kanskje vil det begynne å vokse opp noen nye trær, og de trærne vil jo kunne lagre masse CO2, som vil føre til et bedre klima for oss alle. Og ikke minst hvis det bodde en gang noen dyrearter der, som kanskje dessverre døde helt ut, så vil de kunne komme tilbake og få flere kull, som igjen sant, vil bidra til klima og miljøet vårt. Så jeg håper derfor at du vet, men også at jeg får understreket det, at det å reparere, og spesielt da jordkloden vår, i sammenheng med flere ting, det nytter, og at vi helt nødt til å sette i gang med å begynne å reparere nå i dag. Og hvis det var noen tvil, hvis noen usikre på hvorfor vi skal bry oss om å reparere jordkloden vår, så skal jeg fortelle deg hvorfor. Altså, la det være ingen tvil. Jeg har jo sagt det allerede, men jeg sier det igjen. Først og fremst fordi tiden i ferd med å renne ut, som litt krise, fordi det veldig mye som står på spill. Vårt livsgrunnlag til oss mennesker helt avhengig av klima og miljø vårt. Vi bor på denne jordkloden sammen med andre arter, og det betyr at når de lider, så lider også vi mennesker. En annen ting som jeg har med meg litt sånn statistikk når det gjelder hva som står på spill her. For det faktisk dessverre sånn at en femtedel av alle verdens landområder i dag helt ødelagte. Det vil si at de har tørket helt ut, eller at de har så store grader av ørkenspredning, eller naturen såpass ødelagt at det ikke går an å reparere naturen der noe mer. Den dårlige nyheten jo at, som jeg sier, mange av disse, ikke alle, men mange, helt ødelagt, så det vanskelig å få gjort noe med. Men den gode nyheten, det at mesteparten, eller flesteparten av disse landområdene, går det fremdeles an å redde. Men da må vi sette i gang med reparasjonen nå. Og jeg har litt sånn ekstra fokus på dette her, fordi når man hører alt dette her på en dag som dette, så det jo lett å få litt, ja, om ikke panikk, så i hvert fall bli litt overveldet. Jeg blir det i hvert fall selv. Og derfor det veldig viktig for oss å si at det mange gode krefter som jobber med å snu dette her, og da spesielt selvfølgelig det dere ser på skjermen bak meg her, som da FNs bærekraftsmål, men det også hele verden sin handlingsplan til å løse dette som jeg nettopp nå har snakket om. FNs bærekraftsmål, det består av 17 mål, og de bygger på forståelsen av såkalt bærekraftig utvikling, som handler om at vi nødt til å se alle utfordringer vi har i verden i dag i sammenheng. Vi har fokus på sosiale forhold, økonomi, men også da selvfølgelig klima og miljøet vårt. Disse 17 målene skal være nådd innen år 2030, så det altså om 6 år. Så tiden, som jeg sa, begynner å renne ut, men vi har fortsatt tid. Og spesielt viktig da på denne dagen i dag det å ha fokus på disse 3 bærekraftsmålene som dere ser på skjermen bak meg her, nemlig mål 13, 14 og 15. Fordi vi har fortsatt tid til å redde miljøet, men da må alle land, drifter, organisasjoner, men også enkeltindivider, altså du og jeg, vi må trå til, og vi må trå til nå. For som jeg sa, vi
generasjon reparasjon. Og heldigvis så ser vi at mye er i ferd med å skje, og vi ser at det skjer. Men ingen kan klare å få til alt, men alle kan gjøre noe. Så vi har ingen tid å miste. 6 år, det går mye fortere enn det man tror. Og selv om det er sånn at det er landene som har hovedansvaret for å sørge for at vi får tatt vare på jordkloden vår på best mulig måte, så er det også mye som vi, du og jeg, kan gjøre i livene våre allerede i dag for å bidra til å reparere jordkloden vår. Så derfor har jeg også i år en helt konkret utfordring til akkurat deg som ser på. Jeg vil at du skal bestemme deg for en utfordring som du skal ha ekstra fokus på nå de neste ukene, eller den neste uken, men den utfordringen må ha noe med reparasjon å gjøre. Jeg har noen forslag til deg, 3 forslag, og du kan bestemme deg for hvilke av disse 3 du vil ha fokus på. Du kan for det første for eksempel velge å plukke litt plast på vei til eller fra skolen eller barnehagen. Det andre forslaget mitt er at du kan lage en såkalt bievennlig hageflekk, enten i hagen hvis du er så heldig å ha en hage der hvor du bor, eller på skolen, eller i barnehagen. Og det jeg mener da med en såkalt bivennlig hageflekk, det er at du bare lar egentlig det området som du bestemmer deg for, bare gro helt vilt. Hvis det ligger noen steiner der, la dem ligge. La liksom løvetann og andre blomster også få gro fritt og vilt, ikke klipp gresset. Og grunnen til det, altså når man bare lar naturen stå på den måten der, så vil det tiltrekke seg bier og andre insekter som bidrar til at de insektene tar med seg pollenkornet fra plante til plante, at det skjer en befruktning og at frø kan dannes, som igjen sant, er kjempenyttig og fruktbart for klima og miljøet vårt. Det 3. forslaget mitt, det ligner litt på det forrige, men det er litt sånn mer konkret hvis man ikke har lyst til å gå i gang med en svær hageflekk. Men det handler om å plante såkalte bievennlige trær eller blomster i krukker, eller i mindre områder på skolen, i barnehagen, eller på verandaen din, eller terrassen hjemme om du har det. Eller i hagen selvfølgelig. Men det viktigste er at man setter og planter noe helt konkret som er bievennlig. Og dette er jo da 3 forslag som bare jeg har, som du kan velge å la deg inspirere av. Men det viktigste er at den utfordringen, den må ha noe med reparasjon å gjøre. Så det kan også være noe helt annet. Men nytt i år fra i fjor er at vi gjerne vil se hva dere velger å gjøre og hva dere velger å reparere. For jeg vet at i fjor ble det gjort veldig mye gode grønne og bærekraftige valg og løsninger på fjorårets utfordring. Så i år så vil vi gjerne se hva det er dere velger å gjøre, og hva dere velger å reparere. Så, dere ser det står en hashtag på skjermen bak meg, altså hashtag generasjon reparasjon. Bruk gjerne den når eller hvis dere vil velge å dele noe av det dere gjør i sosiale medier. Så med det sagt så gleder jeg meg til å se hva dere finner på. Bruk altså hashtaggen generasjon reparasjon dersom dere ønsker det. En annen måte man kan bidra på, eller ha fokus på de neste dagene nå, det er rett og slett å gå ut og telle insekter. For har du noen gang sett ganske grundig på et insekt, sånn som sommerfuglen på bildet bak meg her nå, har du sett en ordentlig sommerfugl som lever noen gang, flyr rundt, eller kanskje du har hatt den på hånden, eller kanskje et annet insekt, det er liksom det jeg er ute etter nå. Fordi når man går ut og ser, og gjerne også teller insekter, så får vi rett og slett altså gode opplevelser, tenker jeg, og vi får lyst til å ta vare på det som vi ser og det som vi kjenner på. Spesielt i Norge så er de såkalte ville pollinatorene, sånn som bier, og derfor jeg nevnte litt bier i stad, de trenger mye omsorg og de trenger mye handling, fordi ikke bare bier, men andre lignende arter også, er i ferd med å dø ut
av utvidelse. Så med fordel tenker jeg at du eller dere kan I år gå ut og telle insekter og jobbe med det og ha ekstra fokus på det. Og på hjemmesidene til Grønt Flagg så finner dere flere idébanker med oppgaver som dere kan gjøre dersom dere har lyst til å markere dagen ved å ha fokus på denne tematikken her. Det tredje forslaget mitt jo da det å plukke plast. Og det kalles jo ikke en klassiker uten grunn. Jeg har med det også I år og tenker at det viktig å ha fokus på. Fordi dessverre det faktisk sånn at hele 94% av all plast som havner I havet, det kommer fra land. Så hvis dere var ute og plukket plast I fjor, eller tidligere år, enten I barnehagen eller på skolen, så det dessverre aktuelt å gå ut og gjøre det igjen I år. Fordi selv om vi plukker opp plast og fjerner det, så kommer det dessverre også nye mengder plast til og tilbake. Så plukk plast, som jeg sier, enten om dere vil gjøre noe stort arrangement ut av det I barnehagen eller på skolen, I strandområdet hvis dere har det, eller I et annet nærområde hvis det aktuelt. Og kombiner det gjerne også med fysisk aktivitet. Kan dere dra ut nå en dag før sommeren? Eller det noe man kan ha fokus på når man kommer tilbake igjen I august? Og sånn avslutningsvis, mitt fjerde liksom, tips eller oppfordring går både til deg igjen som person, men også til klassene og gruppene som ser på. For først så vil jeg at du spør deg selv nå, trenger du å gjøre alt eller å kjøpe alt som du allerede gjør I dag for å leve et godt liv? Svaret på det sannsynligvis nei. Altså, du trenger ikke å kjøpe alt som du har lyst på for å leve et godt liv. Og du trenger kanskje egentlig ikke alt du har heller for å leve et godt liv. Og grunnen til at jeg sier det fordi det også litt viktig I dag å stille seg selv noen gode spørsmål rundt dette med å ta mer grønne valg fordi det nytter for jordkloden vår. For eksempel, nå har det jo vært fint vær I store deler av landet, og det jo snart sommerferie, så kanskje man trenger noen nye klær I den anledning. Og da nettopp spørsmålet mitt, eller oppfordringen, trenger man egentlig det? Og hvis du gjør det, kan du kjøpe et plagg av et mer bærekraftig materiale, som for eksempel økologisk bomull, eller det laget av resirkulerte materialer allerede? Eller det bare sånn at det du trenger, for eksempel en ny regnjakke, for din gamle det hull I, kan du reparere regnjakken I stedet for å kjøpe en ny? Og hvis ikke, hvis du må ha noe nytt, kan du kjøpe det brukt. Fordi vi vet at mange av oss tar allerede mange store og små grønne valg hver dag allerede. Og derfor det ekstra inspirerende å høre om hva alle andre rundt oss også gjør, fordi det skaper ekstra motivasjon og engasjement. Så derfor vil jeg også oppfordre alle som ser på I dag, klasse eller gruppe, til å gå sammen, lage en såkalt klasseromsplakat, hvor du lar overskriften være våre grønne valg, og hvor du da fyller opp på plakaten alle de gode grønne valgene som dere gjør. For ved å gjøre det så får dere bokstavelig talt svart på hvitt, se hva dere gjør og hva andre gjør, og som kan bidra igjen til å ta enda flere gode og grønne valg. Og husk, ingen kan gjøre alt, men alle kan gjøre noe. Og med det så dagens markering over for denne gang. Og på vegne av alle oss I FN-sambandet og Grønn Superdag så vil vi ønske dere en riktig god miljødag videre og takke for følget. Vi håper at dere vil være med og gjøre mange gode tiltak både I dag og I tiden fremover for å reparere jordkloden vår. Og med det så gjenstår det bare å si hjertelig gratulerer med verdens miljødag.